Hei dere! I denne videoen så skal jeg snakke om tre ord som kan være litt forvirrende. Litt vanskelig å vite når du skal bruke hvilket ord. Det gjelder unnskyld, det gjelder beklager og sorry. Jeg tar unnskyld først. Unnskyld. For det første, så sier ikke nordmenn så veldig ofte unnskyld. Jeg hører at dere som lærer norsk sier det veldig mye. Det trenger dere ikke. Du trenger ikke si unnskyld. Unnskyld, kan jeg komme inn? Unnskyld, hva sa du? Unnskyld, kan jeg få litt kaffe? Det er ikke normalt for nordmenn å bruke det på den måten. Vi bruker unnskyld når vi har gjort noe feil, eller vært, for eksempel hvis jeg har vært sint, eller hvis jeg har vært aggressiv, eller hvis jeg har gjort noe dårlig, da bruker jeg unnskyld. Her er noen eksempel. Unnskyld for at jeg var sint i går. Jeg mente det ikke. Du vet, hvis du krangler og du er litt irritert og sint, da kan du være sint og si ting som du ikke egentlig mener. Så da må du kanskje neste dag si unnskyld. Det betyr jeg sier unnskyld fordi jeg har gjort noe som var litt dårlig. Det var ikke bra at jeg var så sint og aggressiv. Og da må jeg si unnskyld. Ofte sier norske foreldre, men sikkert alle foreldre, til barnet, for eksempel mamma, sier «Gå til din kamerat nå og si unnskyld til barna». Ikke sant? Kamerat betyr det samme som venn, men ofte gutt. For gutter, kamerat. Ja, for gutt. For eksempel hvis det er din sønn og hans kamerat, hans venn. Og hvis det er små barn og den ene gutten slår den andre gutten, og mamma ser dette, da sier mamma, «Hei, du! Nå går du bort til han, og så sier du unnskyld». Fordi han har gjort noe dårlig. Han slo den andre gutten. Det var dårlig, og da må han si unnskyld. Han gjorde noe galt. Skjønner du det? Så ikke bruk unnskyld hele tiden. Det blir litt for mye noen ganger hvis dere bruker unnskyld, unnskyld, unnskyld. Men hvis jeg for eksempel er på bussen, og så kommer det en person som kommer fort forbi meg, og så kommer den inntil kroppen min, da er det normalt å si, «Åh, unnskyld». Fordi jeg gjorde noe dårlig. Det var dårlig å komme borti sånn, og være sånn, gå veldig fort, og «Au, au, åh, unnskyld». Så når du gjør noe galt, si unnskyld. Og vi er ofte veldig sånn strenge med barna våre. Streng disiplin når det gjelder unnskyld. For eksempel da jeg var liten, hvis jeg hadde diskusjon eller kranglet med mine veninner eller venner i barnehagen eller venner på skolen, da sa min mamma og pappa til meg, «Ja, Karense, nå har du sagt ting som ikke var bra. Nå må du gå til for eksempel Kine og si unnskyld». «Nei, jeg vil ikke, mamma, jeg vil ikke. Jeg vil ikke si unnskyld». Jo, du må. Du gjorde en dårlig ting. Du var ikke hyggelig. Vær så god, da må du si unnskyld. Og så kanskje min venninne også sa dårlige ting til meg. Så da må begge barna si unnskyld. Og så må man ta i hånda. Ok, unnskyld. Da er vi ferdig med det. Og da er det ferdig. Men for noen personer så er det veldig vanskelig å si unnskyld. Fordi man ikke liker at andre
tenker at du har gjort noe galt, og du liker ikke selv å innrømme at du har gjort noe galt. Og innrømme betyr å si til seg selv, ok, det var faktisk ikke bra. For noen så koster det veldig mye. Det koster respekt for seg selv. Nei, jeg vil ikke si unnskyld. Ok, men det er viktig. Hvis du gjorde noe galt, si unnskyld. Ok, så er det den beklager. Beklager, sier vi når det er noe som ikke helt direkte min skyld. Eller jeg har ikke gjort noe dårlig, men det er bare en ting som ikke for eksempel fungerer eller som ikke går. Her er noen eksempler på beklager. Jeg har så mye å gjøre, så beklager, men jeg kan ikke komme. Det betyr ikke at jeg gjør noe dårlig, men jeg bare sier at jeg har mye å gjøre, og derfor kan jeg ikke komme. Og da må jeg si, beklager. Kanskje jeg vil komme, for eksempel på fest, men jeg har så mye å gjøre, og kan ikke komme. Da sier jeg, beklager. Jeg sier ikke unnskyld. Fordi jeg har ikke gjort noe dårlig. Det er bare at jeg ikke har tid, ikke sant? Her også. Beklager, men vi må gå. For eksempel hvis jeg er på middag hos en familie, og så går det 1 time, 2 timer, 3 timer, og da har jeg kanskje mye jobb hjemme, eller ja, så sier jeg, beklager, men vi må gå nå. Jeg har veldig mange ting å gjøre hjemme, eller ja. Men kanskje at jeg vil ikke gå, men jeg må gå. Og i butikken, hvis du vil kjøpe en jakke, du ser en jakke som du liker, men det har ikke din størrelse, så sier du, har dere denne jakken i størrelse medium, for eksempel? Så går de og sjekker, så kommer de tilbake, så sier de, det er ikke flere jakker igjen. Beklager så mye. Det betyr at den personen som jobber i butikken, det er ikke, hun har ikke gjort en dårlig ting, men hun må si, å, det var trist, det er ikke flere jakker igjen. Beklager. Og så er det den siste her, som er litt morsom. Sorry. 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 Det er jo engelsk, men vi har laget den til norsk versjon, sorry. Og den bruker vi på litt sånn uformell måte, litt sånn, den betyr ikke så mye. Vi kan bruke den som beklager, og vi kan bruke den som unnskyld. Men den er ikke så sterk, på en måte. Jeg kan si, sorry for at jeg var så sint. Sorry. Hvis jeg sier unnskyld, da er det litt mer sånn respekt. Sorry. Sorry for at jeg var så sint. Det kan jeg bare si litt sånn fort. Uten å tenke så mye på det. Åh, sorry. Sorry. Åh, sorry at mamma var sint. Det var ikke, mamma mente ikke å være sint, sier vi til barna for eksempel. Eller en person spør, har du 10 kroner? Og sier jeg, sorry, jeg er helt blakk. Sorry, jeg er helt blakk. Blakk betyr at man ikke har penger. Null. Så sorry. Da sier jeg ikke beklager, jeg sier sorry. Det er litt sånn ikke så formelt. Det er mer muntlig språk. Ok. Så hvis noen for eksempel røyker, så sier du, har du en sigg? Det betyr, har du en sigarett? Har du en sigg? Nei, sorry, jeg har ikke. Sorry. Det er ikke så big deal, det er ikke så stor ting å si. Bare sånn simpel. Ok? Så husk det at du ikke skal bruke denne her så veldig mye. Da er det bedre at du sier sorry, hvis det bare er sånn, sorry, har du litt mer melk til kaffen? Ja. Hvis du sier, unnskyld, har du litt mer melk til kaffen? Det er ikke feil, men det blir litt, du har ikke gjort noe galt. Ikke sant? Så, ja. Greit? Ok. Og så hvis du krangler med kjæresten, eller mannen, eller kona, eller hvem, da må du huske på, si unnskyld etterpå. Ok? Ha det bra!